tror jeg vi ønsker veldig velkommen, og det er så deilig å høre på masse sånn summing. Alle har veldig mye å snakke om. Og så, så ser jeg jo at I disse dager så finner vi ut at vi må sitte hjemme allikevel, selv om vi har planlagt å komme. Men jeg veldig glad for dere som her, at dere her I rommet I Lammas, at vi liksom kan kjenne litt på det. Og så vet vi at det noen med oss ute I eteren. Så jeg vil gjerne ønske velkommen til alle sammen. Til det her Innhoff-studioet som vi har jobbet med å få planlagt. Jeg heter altså da Ann-Karin Tennås Holmen og styreleder I Innhoff. Og det her da det andre studioet som vi arrangerer. Vi hadde et fulldigitalt I fjor og hadde ganske bra oppmøte og tenkte at det her skal vi fortsette med og vi har lyst til å gjøre det til en fast arena ved Neon-konferansen. Men jeg tenkte jeg skulle si litt grann om Innhoff siden vi nu siden vi her I kraft av det og Innhoff et nettverk for forskere som jobber med innovasjon I offentlig sektor. Og vi tror jo på at for å lykkes med innovasjon I offentlig sektor så må forskning og praksis arbeider litt mer systematisk sammen for å finne bærekraftige løsninger. Og også det å kunne dele forskning mellom oss, men også dele erfaringer som vi får fra arbeidet som gjøres I offentlig sektor. Og det det her Innhoff har til hensikt å jobbe med, det å synliggjøre og aktualisere forskning på feltet, men også forbedre samspillet mellom forskere og mellom forskning og praksis relatert til innovasjon I offentlig sektor. Vi ble etablert I 2018 og ble da stiftet som en forening I 2019. Og I dag så det 18 medlemsinstitusjoner fra høyskole, universitet og instituttsektoren. Og 150 forskere som har koblet seg opp mot nettverket. Vi har også etablert et veldig velfungerende styre. Skal velge inn også nye medlemmer I dag. Og vi et arbeidende styre og har også hatt et sekretariat. Så det vi har jobbet med I de siste årene, det jo blant annet en fagkonferanse. PubSIC arrangerte vi I 2020 før pandemien kom og tok oss. Vi har laget spesialnummer I tidsskrift og hatt fagforum. Og så har vi også, nå vi klare til å lansere vårt nye tidsskrift. Plattformen åpnes I april 2022. Og vi veldig stolte av å kunne lansere Nordic Journal of Innovation in the Public Sector, hvor da herr Røiseland, som sitter bakerst her I lokalet, vår redaktør, og vi har bygd opp et godt redaksjonsråd og redaksjonssekretariat rundt ham da. Så det vi veldig, veldig glad for. Bare sånn at det sagt, så det her altså, det som skjer her inne I dag, det en hybrid løsning sånn at det tas opp. Bare så at ikke dere finner på noen sprell, så vet dere at dere filmet. Men vi gleder oss veldig til de her foredragene som vi får her nå, og de samtalene som kommer ut. Men da tror jeg gir ordet til Roger Lian, min gode styrekompanjong, og forteller litt om hva det handler om I dag. Ja, Ann-Karin, det skal jeg gjøre. Jo, vi ønsker jo, som dere vet, å belyse og diskutere dette med missions eller samfunnsoppdrag som neste generasjons innovasjonspolitikk. Og som gradvis har blitt et begrep som flere og flere benytter når det snakker om hvordan vi skal samarbeide og samle alle gode krefter for å løse de store samfunnsutfordringene. De store samfunnsutfordringene typisk preget av kompleksitet og har iboende målkonflikter som gjør det at det kan være krevende å finne løsninger. Vi registrerer på den ene siden hvordan samarbeidsmodeller, virkemidler og eksempler fra EU brukes som bakteppe og inspirasjon for å mobilisere nye måter å organisere oss I kampen om å finne gode løsninger. Og på den andre siden så det en debatt I det offentlige ordskiftet
hvor det også rettes en god del kritikk og skepsis til EUs tankegods og Matsukatos modeller for hvordan dette kan brukes også som innramming for prioritering og styring av forskningsfinansieringen. Så det også åpenbart at i denne her debatten så deler vi våre meninger med helt ulike utgangspunkt og forståelser for hva missions og kan være. Og det også mange som påpeker at vi allerede i Norge tross alt da, har lang tradisjon for å organisere forskningsinnsatsen vår, målrettet for å løse store samfunnsoppdrag og ha ambisiøse mål. Så vi stiller spørsmålet, dette bare en ny innpakning? Det som jeg i alle fall fanger opp som et hovedgrep i arbeidet med missions i EU, det at det krever konkrete og ambisiøse mål, en bred mobilisering fra mange samfunnsaktører, både fra næringsliv, fra offentlig sektor og fra sivilsamfunn, og hvor forskningen utgjør bare en av mange komponenter i et koordinert samarbeid, som også krever en sterk politisk styring. Samtidig så mange av disse eksemplene som trekkes fram fra EU store teknologiske og transformerende satsninger, for eksempel innenfor energiomstilling, som krever både teknologisk og sosial endring. INNOF opptatt av hvordan forskningssektoren kan bidra til å utvikle løsninger som kreves for å møte innovasjon og omstillingsbehov i offentlig sektor. Mission et godt rammeverk å bygge på for hvordan vi mobiliserer samarbeid og innsats, der vi forener alle gode krefter? Og viktigst av alt, hvilke samfunnsoppdrag relevant og mulig å gjennomføre i Norge? Og hva bør vi egentlig prioritere?